happen. Altså, de ser etter hva som skjer og ikke skjer. So we are now in a time Nå vi i en tid. wherein we see that many things are happening in the world. Vi ser at mange ting skjer i verden. And I'd like us to look into the book of Daniel, Og jeg vil at vi skal se inn i Daniels bok. where we will see what God's plan is until today. Da ser vi Guds plan inntil i dag. Again, my question is, what time is it? Mitt spørsmål hvilken tid det? We are in the season of the church. Vi i menighetens tidsalder. There has not been a rapture yet. Det har ikke vært opprykkelse enda. But my question is, what time is it? Men mitt spørsmål hvilken tid det? That is what we will try to answer tonight. Det skal vi prøve å få svar på i kveld. Is the kingdom of God coming? Kommer Guds rike? What will be the signs of this kingdom? Hva vil være tegnet til What dette does riket? Daniel say about this? Hva sier Daniel om dette? It all happened because of this dream. Alt skjedde på grunn av denne drømmen. So Daniel went to the king, Daniel gikk til kongen. and he told the king that he knew what was the answer. Og han sa til kongen, jeg vet hva som svaret. He would tell him the dream. Han vil fortelle ham drømmen. But the reason why he would tell the dream Men grunnen til han fortalte drømmen, was so that the king himself would understand. var så at kongen selv ville forstå. What Daniel was trying to say, that he was not better than the other wise men. Altså Daniel sa, jeg ikke noe bedre enn de andre vise menn. He was focusing on the relationship of God to Nebuchadnezzar at that time. Han fokuserte på forhold til Gud til kongen den He gangen. was trying to tell King Nebuchadnezzar that God allowed him to have a dream so that a man of God can interpret it for him. Han forklarte at kongen hadde denne drømmen, så at en mann som hadde kontakt med Gud ville klare å tyde den. And when he understands the dream, he will have an understanding of what will happen in the world. Og når han hadde forståelse av drømmen, så ville han forstå hva som ville skje i verden. So this was his dream. Dette var hans drøm. In verse 29, Vers 29. let me read from verse 29, from verse 31. You looked, O king, and there before you stood a large statue, an enormous dazzling statue, awesome in appearance. Og så, o konge, se en stor billedstøtte. Denne store billedstøtten hadde en overdådig glans, og den sto foran deg, og den hadde en fryktinngytende skikkelse. Can you read until verse 38? Ja, til 38. Hodet på denne billedstøtten var av rent gull, bryst og armene var av sølv, magen og hoftene var av kobber. Beina var av jern, føttene dels av jern og dels av leire. Mens du så dette ble en stein hogd ut, men ikke av hender, og den traff billedstøtten på føttene, som var av jern og leire, og knuste den i småbiter. Så ble alt sammen knust, både jernet, leire, kobberet, sølvet og gullet. Og det ble som agner på treskeplassene om sommeren. Vinden førte det bort, så det ikke lenger fantes noen spor etter det. Og steinen som hadde truffet billedstøtten ble til et stort fjell og fylte hele jorda. Dette drømmen. Nå skal vi fortelle kongen tydningen av den. Du, o konge, kongenes konge, for himmelens Gud har gitt deg et kongedømme, makt, styrke og herlighet. Og menneskebarn, hvor de enn bor, dyrene på marken og fuglene under himmelene, har han gitt i din hånd. Og han har gjort deg til hersker over dem alle. Du dette hodet av gull. And it says here in the following verses, he started to explain to the king what happened. Her forklarer han altså de følgende versene hva som vil skje. Now let's look at this statue. La oss se på denne statuen. This is what his dream was. Dette var hans drøm var. There was this enormous statue which was composed of different metals. Som var altså bygd av forskjellige metaller. The head was gold. Hodet gull. The chest was silver. Overdelen sølv. The next one was bronze. Bronse. And then iron. Jern. And then clay. Og så mixed with clay. So here you will see that there was a need for the king to be reminded what was his dream. Have you ever had a dream where you don't remember what it was? Altså, det viktigheten å finne ut av hva som egentlig skjedde. Har du noen hatt en drøm som du ikke forstod? And so Daniel came in and reminded him, this is your dream. Daniel kom inn og påminte om at dette drømmen. And you know what? To be able to tell the dream, the king was sure he could tell the interpretation. Altså, kongen hadde drømmen, men her ble den likevel forklart den. This was God's way Dette var Guds måte. of communicating to this king. Og kommunisere med kongen. When we look at this story about the dream, Om drømmen. we will see history come to life. Så vi ser at historien blir levende. Let me show you a chart.
Her kan du se et plansje. This is a chart about 8 beast empires. Altså dette 8 udyrs regjerings... Now Daniel came from the time of the Babylonians. Daniel kom fra Babylonia-tiden. But ahead of him there was the Egyptian and the Assyrian. Men før han så var det egypterne og So Daniel came at a time where the head of gold was about the Babylonian kingdom. Altså Daniel var ved denne hodetiden av gull. And the king of Babylon Og Babylons konge. was King Nebuchadnezzar. Det var king Nebuchadnezzar. It is very interesting how the interpretation of the dream about the head Det veldig interessant hvordan was explained. It says here, "You, king, are the King of kings. The God of heaven has given you dominion and power, might and glory." That's in verse 37. "In your hands he has placed mankind, all the beasts of the fields, the birds of the air, wherever they live, that he made you ruler over them. You are the head of gold." Ja. Du, o konge, kongenes konge, for himlenes Gud har gitt deg et kongedømme, makt og styrke, herlighet. Og menneskebarn, hvor de enn bor, dyrene på marken og fuglene under himlene, har han gitt i din hånd, og han har gitt deg til en hersker over dem alle. Du dette hodet av gull. This is a one world government. Dette også en ny form for regjering. During Nebuchadnezzar's time, Altså ved tiden av Nebuchadnezzar, wherever there are birds in the air, overalt hvor det fugler i or luften, animals on the ground, hvor det dyr på marken, or people and plants, mennesker og planter, that belongs to the Babylonian Empire. det tilhørte altså det babylonske kongeriket. During the time of Daniel, King Nebuchadnezzar was very powerful that he was able to stand and unite the whole world. På Daniels tid så var altså denne kongen i stand til å forene hele verden. That's why even the prophet Daniel called him the King of Kings. Så til og med Daniel, profeten, kaller han for kongenes konge. Because all the kings were not mightier than him. For ingen konge var mektigere enn han. Then afterwards, there would be another kingdom, Senere kom det et annet konge. less than him. Mindre enn han. That's why from gold it became silver. Fra gull så blir det sølv. And it was actually divided into 2 groups. Og det var altså delt i 2 grupper. The other one group was the Medes, the other was the Persians. Det var medere og persere. So we will find in 539 BC 537 før Kristus. that the empire that came after the Babylonians in 626 BC Altså den som regjerte etter denne kongen was the Medo-Persian Empire. var et medio-persisk rike. So this was the dream, and after him there came another empire, Og etter den igjen så var det et the annet third kingdom. et tredje rike. It says here, one of bronze that will rule over the whole earth. Et av bronse som vil regjere over hele verden. So after this came the Greek Empire. Etterpå kom det greske riket. This was that empire where, and then afterwards we see the legs of iron. Så ser vi da bena av jern. Now this fourth kingdom Dette fjerde riket was always given more instruction or more detail than the rest of the kingdoms. fikk mest oppmerksom av disse enn. It says here, finally there will be a fourth kingdom like iron. Til slutt vil det være et fjerde rike. Iron breaks and smashes everything Jern bryter og knuser alt. and breaks things to pieces, so it will crush and break all the others. Og knuser ting til biter og ødelegger alt annet. You will notice that when it mentioned this fourth kingdom, Når du legger merke til disse 4 it rikene, talked about violence. så er det snakk om It vold. talked about a reign of terror. Masse terror. The reason is it was the Roman Empire. Altså det var det romerske riket. The Roman Empire was the most violent empire that ever ruled the world. Det romerske riket var det mest voldelige inntil da. There was more blood that was shed, more wars that were fought. Mere blod og kamp var noen gang kjempet. It was one of the most violent kingdoms and most powerful. En av de mest voldelige og kraftfulle riker. This is the legs of iron. Dette er ben av jern. So if you imagine Daniel talking to King Nebuchadnezzar Hvis du forestiller deg kong Daniel, Daniel in 626 BC, 637 før Kristus, and he was giving him a future lesson that we look at now in history, altså han ga oss en leksjon i fremtiden, where there was a Babylonian kingdom,
om det babylonske kingen, and there was a Medo-Persian kingdom, Medo-Persiske riket, and there was a Greek kingdom, og et gresk rike, and now there was a Roman kingdom, og så et romersk and the rike. Roman kingdom just disappeared. Det romerske riket bare forsvant. No one conquered the Roman kingdom. Ingen klarte å ta det riket. But it says here that there's a last kingdom. Men her står det om et siste It's rike. the feet of iron and clay. Det er føttene av både jern og The leir. feet of iron and clay talks about a place where people are mixed. Altså, dette snakker om at her er mennesker blandet. You see, iron and clay doesn't just mix. Jern og leire kan du ikke It has the strength of iron, Det har styrken til jern. but it is also as weak as clay. Men det har også svakheten av leire. And that is what we call the revived Roman Empire. Altså, det er det samme som det romerske riket. This is actually the European area of the world. Det er snakk om det europeiske riket i verden. Tonight I want to talk to you about the Bible prophecies concerning Europe. Altså, jeg vil tale med dere i kveld om profetien om det europeiske riket. The importance of Europe in Bible prophecy. Viktigheten av Europa i Bibels profeti. Because Europe was mentioned by Daniel Fordi at Europa ble nevnt til to be the 10 toes of iron and clay. av disse 10 tær av jern og leire. I have been teaching on this in the Philippines. Jeg har lært om dette på I film. have been going around different Bible schools, Jeg har vært rundt i forskjellige teaching the Bible school students how to study Bible prophecy. og lært bibelskoler å studere Bibelen. And I'm very glad to be in Europe today Og jeg er veldig glad for å to være talk about these things and talk about the interesting things happening in Europe. og snakke om interessante ting som skjer i Europa. Are you interested? Er du interessert? I hope that tonight, I know the time is short, Jeg vet at but I hope tonight I can give you enough sufficient materials that will show you where you are in Bible Jeg prophecy. håper du kan få nok materiell så du forstår hvilken tid vi er i. Now, the 10 toes of iron and clay, 10 tærne av jern og leire, which is also what we call the Roman Empire, som vi også kaller det romerske riket, is now united det er nå forenet. once again. En gang til. You know, Europe was so divided, Du vet, Europa var så spredt, but after World War II, men etter annen verdenskrig, the nations of Europe started talking to each other to form an alliance. så begynte nasjonene i Europa å tale sammen. And something happened in 1991, which was the fall of Russia, Og i 91 så var det noe som skjedde ved fallet. where communism became very weak, Kommunismen ble særlig and many nations from the Russian border were separated og mange der ved russiske grenser ble and delt, started talking to the other European countries. og de begynte å snakke med andre europeiske land. And once and for all, Og en gang for alle, they were able to form an alliance. så var de i stand til å forene seg. Now you have what you call the European Union. Så nå har vi det som kalles for det europeiske... The European Union is composed of 27 nations. Europeisk enhet er av 27 nasjoner. But interestingly, Men interessant nok, there are only 10 permanent member states. så er det bare 10 faste medlemmer. You see, the Bible prophecy is the 10 toes of iron and clay. Altså her ser vi disse 10 tærne fra profetien. This prophecy is about a location. Denne profetien har noe med lokalitet å gjøre. You see, after this dream, Etter denne drømmen, it continues that there was a stone. så var det en storm. Let's read it. La oss lese. Verse 44, in the time of those kings, the God of heaven will set up a kingdom that will never be destroyed, nor will it be left to another people. It will crush all the kingdoms, bring them to an end, but it itself will be endured forever. This is the vision of the rock cut out of the mountain, but not by human hands. The rock that broke the iron, the bronze, the clay, the silver, the gold. The great God has shown the king what will take place in the future. The dream is true, and the interpretation is trustworthy. Verse 44 to verse 45. Og i disse kongenes dager skal himlenes Gud oppreise et kongedømme som aldri skal bli ødelagt. Og kongedømmet skal ikke overlates til noe annet folk, men det skal knuses og fortære alle disse kongedømmene, og det skal bli stående til evig tid. Slik du så at steinen ble hogd ut av fjellet, men ikke av hender, og at den knuste jernet, kobberet, leiret, sølvet og gullet, har den store Gud gjort kjent for kongen hva som skal skje etter dette. Drømmen er sikker, og tydningen er, og den er til å stole på. Now this
this stone hit the feet Altså denne of steinen iron and traff clay, føttene, and it destroyed the gold, og det the ødelagte silver, the bronze, the iron, and the iron and clay. og jern og leire. And then all of the sudden, every